Hallo og heisann, Svensen her. Og med meg har jeg Jarle. Og Ida. Så er vi her. Yes. Igjen. Ja. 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 Hva skal vi da, Svensen? Leke litt. Vi skal leke litt. Det har vært en god og fleipende dag så langt, så vi må fortsette I den stil med litt lek og moro. Vi skal ta en liten unboxing av noen Lenovo Yoga Tablet av den andre sort. Og med de så skal vi spille litt. Dere har kanskje vært borte I videospill før. Ja. Par ganger. Par ganger? Ja. Har tatt et C. Vi skal spille Hang the Yoga på hangtheyoga.com. der hvor to vil komme relativt heldig ut av det. Men en kommer da til å motta en... Bøtte? Ja... Jeg har ikke lyst på bøtte, merker jeg. Nei. Men hva jeg vil ha, å ta en titt på disse her. Så jeg synes vi nesten bare skal begynne å pakke opp det. Ja. Let's do. Så... Teip, vet du, det noe noen fant på til et eller annet tidspunkt for å bare være slem. Dominici sa, oi, se på den, det var en morsom form. Sinnssykt morsom form på den. Å, nei, men fordi, ja, riktig, ja. Fordi den sånn til å... Nei, jeg får dumme at... Nei, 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 så utrolig praktisk. Altså, denne teknologi... Altså, jeg henger ikke med. Jeg henger ikke. Men siden det en sånn der fifi hengeknok, så tenker jeg at jeg blir han til å henge. Jeg går og henger. Tar det på norsken, kanskje? Siden vi på norsken. Ja. Da... Nei, skal vi bare kjøre. En, to, kjør! Geit, gå bort! Gå bort! Fang off! Geitemann! Der, den knappen. Spikeren, spikeren, mener du? Ja. Det noe som skal ødelegge for meg, eller? Nei! Geit! Nei! Nå begynner det å bli... Oi, oi, oi. Litt for mange ballonger. Litt for mange bilder som skal... Ja, det bare ballonger her også. Jeg vil ikke ta... Spiker det opp da! Å, herregud. Er du ikke ferdig igjen nå? Nei, jeg ikke ferdig. You nailed it! I nailed it! And you nailed how many? 64! 64, du! 64! 45, så det var ganske gris. Ida, det var... Jeg hater det da! Hvor mange fikk du av, Ida? 19! Åh! Jeg følte at jeg var på en roll, liksom, og så bare... På tide å fylle bøtte! Buksvann! Stakkars Ida. Åh! Ja, nei, kjære Dominici, gratulerer så mye med førstepremien! Jo, takk! Da... Det førstepremien å ikke få buksevann, og det fornøyd med. Førstepremien å ikke få buksevann, ja, men den gleden gikk jo da dessverre til deg, Ida. La det helle. La det helle. La det helle. Er du klar, Ida? Nei, men det bra. Det hele bøtta, da. Det var ikke så ille. Det jævlig kald. Var det ikke varmt? Det ser ut som jeg tisset ut av 10 liter. Tusen takk for oss. Og har du lyst til å spille Hang the Yoga, så kan du jo selvsagt gjøre det. Det gjør du på hangtheyoga.com. Der har du en link I beskrivelsen under. Og der kan du vinne din egen tablet. Husk å legge igjen din score I kommentarfeltet under. Takk for oss, og... Adios. Håper du nyter en ikke fullt så våt aften.